Takk, president. Det var mer enn nok å gripe tak i bare det siste innlegget. La meg ta det aller viktigste. Når representanten Nordahl starter med rettferdig handel, ja, da er vi helt enige. Når representanten Nordahl ender opp i viktigheten for norske importrestriksjoner og snakker varmt om norsk nåværende landbrukspolitikk, ja, da er vi helt uenige. President, det handler om mennesker og fattigdom. Det er overbygningen. Det handler om muligheten for å utvikle land, økonomi og mennesker fra status quo og inn i noe annet. President, det annet er nettopp økonomisk vekst som drivkraft. Jeg mener det er svært viktig at Norge, Sveits, Japan og resten av landene vi samarbeider med i WTO viser forhandlingsvilje. Og er det ett punkt Norge har vist liten forhandlingsvilje på, så er det jo nettopp innenfor statsrådens eget departement, og hvor han har stor handlefrihet. Jeg er jo helt enig med statsråden at ja, det er bra at norske forbrukere får valgmuligheter. Det er bra at det kunne komme Fairtrade-produkter også knyttet til Stortinget. Men president, den store innvirkningen som både EU og Norge har, det er jo først og fremst hvis vi får på plass en ny frihandelsavtale som gjør at man kan konkurrere på like fot, hvor eksportsubsidiene forsvinner, og hvor ikke minst at importrestriksjoner blir i større grad begrenset enn det er i dag. For det hjelper ikke med fagre ord, og dette er til representanten Heggø. Det hjelper ikke bare med fagre ord og bistand når man ikke tillater handel med nettopp de produktene som u-landene står fremst blant produsentene for. Og det er jo i all hovedsak landbruksprodukter. Den normale sykkel for en økonomi er nettopp at man starter med produksjon og eksport av landbruksprodukter, og så går man videre i en prosess hvor man går til mekanisk industri og kommer videre opp til teknologiske varer helt til slutt. President, det er den syklusen som de aller fleste land har fulgt etter andre verdenskrig. Det er den syklusen som vi må også forvente at dagens minst utviklede land følger. Et siste poeng, president. Norge har på noen områder overproduksjon. Et av de områdene vi har overproduksjon er når det gjelder melk. Vi har en overproduksjon på ca. 10% av det norske forbruket. Det meste av det ender opp som ost i USA. Men president, Norge gjør det vesentlig bedre enn EU. Dette er ikke ment å være en interpellasjon som går i strupen på EU, men dette er en interpellasjon som sier at det er mulig at Norge bruker den norske stemmen til å hente mennesker ut av fattigdom, også ved å være bidragsyter med vår nasjonale politikk.